Hei du, det er meg, advokat Stas, som ringer her. Er Rikke Borås Hammerseng tilbake? Kan vi se, vet du, når vi bare ser på kalenderen, hun skal være ferdig på et møte ifølge det som står på kalenderen også. Ja. Har du prøvd å ringe i mobilen også? Ikke enda. Nei, men da kan du få nummeret, skal du se. Da kan du ringe 9450. 4514, det har jeg. Ja, da kan du prøve på det. Den er greit, takk skal du ha. Ja, ok. Ha det. Ja, hei, ha det. Det. Hei, snakker jeg med Rikke Borås Hammerseng. Ja. God dagen, du. Det er advokat Stas som ringer her. Ja, hei. God dagen, du. Jeg ringer for en klient. Helena Irene Mikkalsen. Ja. Hun har veldig lyst til å ha kun samvær med sin datter. Og jeg ser at dere har brutt både diskrimineringsloven og menneskerettighetsloven angående om hennes morskap til sin datter. Okay. Så det vil tjene, etter min mening, det vil tjene til deres eget beste at dere revurderer saken og kommer med en helt annen beslutning. Ja. Da tror jeg at jeg skal henvise deg til kommunens advokat, Leif Oskar Olsen. Flott. Da skal jeg bare finne penn og papir. Ja. Kjør på. Hva sa du? Kjør på. Hva er nummeret til advokaten deres? Ja. Skal vi se. Jeg skal finne det for meg. Det er 901. 901, ja. 65. Ja. 518. 518? Ja. 518. Og navnet? Leif Oskar Olsen. Så. Leif Oskar Olsen. Tusen hjertelig takk. Jeg liker så. Takk, takk, hei. Ha det, ha det. Hei, du, det er med advokat Stas som ringer her. God dagen. Hei. Snakker jeg med Leif Oskar Olsen? Det gjør du. Advokat for Froland kommune? Ja. Fantastisk. Jeg ringer for en klient. En klient som heter for Helena Irene Mikkalsen. Ja.
Hun har mistet både omsorgen og samværet med sin datter, som da er ubegrunnet. Og jeg snakket litt med Rikke, og hun henvendte hva Rikke bor hos Hammerseng. Hun henvendte meg til deg, og det gjør jeg. Ja. Og mitt, eller vårt krav, det at barnevernet revurderer sin beslutning. Det har jeg fått med meg. Jeg har fått en mail av... Jeg har fått en mail, nå ligger jeg hjemme og er syk i dag, men jeg har fått en mail, og jeg skulle drøfte det sammen med hun Rikke Hammerseng i dag. Det er ikke sikkert det blir noe, så skal du få, kan du sende meg en mail sånn at jeg har din adresse og kan besvare det. Ja, hva er din mailadresse? Hva? Hva er din mail? Skal du ha min, eller er jeg for din? Ja, hvis du, for nå ligger jeg rett og slett i senga, at du ikke noe å skrive på eller noe. Ah, ok. L-O-O. Skal se, små bokstaver, tenker jeg. L-O-O. Ja, alfakrøll. Alfakrøll. Tofte, T-O-F-T-E. Skal se, T-O-F-T-E. Ja. Punktum N-O. Punktum N-O. Tusen hjertelig. Nei, for at det vil tjene til barnevernets beste at de revurderer saken og kommer til en annen beslutning. For at det er som sagt, alt det her det er ubegrunnet. Min klient, hun er frisk. Det er ikke noe galt med henne. Vet du hva, det er helt enkelt, du trenger ikke si noe mer om denne, denne saken kjenner deg gjennom veldig, veldig mange år, så ja. jeg er kjent med alle argumentene i den saken, og vi skal få gitt en tilbakemelding ja. Raskt. Ja. Det håper jeg. Men da beklager jeg forstyrrelsen, så det er helt snakkes vi. Ok, ja. Fint. Hei. Hei.